En varm peisovn skjuler en liten hemmelighet. En hemmelighet som mer enn 30 år gammel. Hemmeligheten en varmefølsom fjær i kjernen av varm peisovnen, nemlig varm autopilot. Når du har tent opp i peisovnen, hjelper varm autopilot deg ved å regulere luften helt automatisk. Samtidig som varmen stiger og faller i brennkammeret, jobber den varmefølsomme fjæren og åpner og lukker de tre mekaniske luftspillene i forhold til den aktuelle temperaturen i brennkammeret. Dermed du sikret virkelig god forbrenning, og du trenger ikke selv huske eller bruke tid på å regulere luften. Du stiller bare inn reguleringen slik at det passer akkurat dine varmebehov. Enkelt, praktisk og økonomisk. VAM Autopilot standard i alle VAM peisovner og inkludert i prisen.